Tonje Lerstad, gratulerer med seieren. Takk, det var godt, det er etterlengta. Ja, dere startet sesongen litt dårlig, men i dag var det skikkelig utløsning, 34-15. Vinn med 19 mål, er det? Ja, nei, det var ikke vi. Jeg tror alle var litt nervøs på kampen her, fordi ja, det har gått litt trått, så vi trengte skikkelig en seier i dag. Og at det gikk så smurt, det var jo bare ekstra deilig. Hva som gjør at dere vinner med nesten 20 mål, det veldig uvanlig til Eliteserien her. Ja, nei, det at vi får stått til forsvaret om sider, vi ser litt mer i første gangen, og da har vi veldig mye fart i laget, og vi har godt trent, så da har vi en sjanse til å stå imot, egentlig, så det er bakover det starter. Dere leder 17-12 til pause med 5 mål. Du slipper inn, dere slipper inn 3 mål i 30 minutter i andre omgangen. Det har du kanskje ikke opplevd før i Eliteserien? Nei, aldri. Nei, vi hadde bestemt oss skikkelig, for vi knølet litt i første omgangen, mye sånn sluvefeil. Så jeg tror alle hadde bestemt seg for å stenge bak, så det var omklart det. Ja, 3 mål og mot i andre omgangen. Hvordan opplevelse er det egentlig? Du stopper jo skudd på skudd, og du slipper nesten ikke inn i hele tatt. Nei, jeg tenkte ikke over, for om en stund så jeg på resultatet og tenkte, hva var resultatet på pause? Og så begynte jeg til, og så kom jeg på noe, at de hadde skåret så mye, så jeg tenkte egentlig ikke over det, for det var en 10 minutter, og da ble det jo veldig sånn, da må vi holde det, når vi har sluppet inn så litt, da kan vi kjeppe inn noe mer nå, så nei, det var artig å stå bak der når forsvaret gjør en så god jobb, og de kommer nesten ikke til avslutningen, så det er veldig greit å stå bak der og ta det som eventuelt kommer. Så det har vært en enkel kamp for din del i dag, da? Artig kamp! Enkel, ja, jo da. Det var lettere å stå bak der enn jeg har vært i forrige kampene. Det er sikkert. Hvor etterlengta var egentlig det her? Dere har 5 tap på de første 6 seriekampene og utslått i cupen. Nei, vi trengte skikkelig, så det var veldig, veldig viktig. Jeg kan ikke beskrive det engang. Og din egen prestasjon, du har skåret til dagens beste igjen? Ja, nei, det er jo bare et pluss det da, det er jo bare ekstra artig at jeg kan være med å bidra. Men du er fornøyd med den egen prestasjonen i dag? Ja, så klart, jeg kan ikke være ordentlig fornøyd med det. Flott, tusen takk for intervjuet, og så lykke til videre. Tusen takk!